Hei, og takk for at dere har tunnet inn. Dette blir den første kanaliseringen jeg kommer til å gjøre, da. På tape. Jeg vil bare kort forklare hvordan det fungerer. Og den personen vi skal prøve å kanalisere i dag, en person fra Atlantis. Denne personen får heller introdusere seg selv når den kommer gjennom senere. Jeg heter Stian Magnus. Jeg skal kanalisere. Det vil si at jeg kommer til å øke min frekvens, jobbe med min egen frekvens, for å heve min bevissthet. På det samme måten kommer ANTHEA til å gå inn i en dyp meditasjon og senke hennes bevissthet, slik at vi kan møtes. Ok. Vi dypt takknemlige for å få være her, og for å få dele med dere det vi har, det vi har lært, det vi har gjort for. Dere velger selv hva dere vil bruke informasjon til. Noen vil kanskje finne det nyttig. Tenk på den måten. Ikke så mye på oss, men på hva dere føler seg. Ja, jeg beklager for det, men disse buksene er ikke akkurat slike vi pleier å gå med. De kan virke noe distraherende. Vi får bre kanalen. Tenk bedre på dette enn senere anledning. Og som dere sikkert også forstår, så kanalen på dette tidspunktet noe rusten.
Det tar nok litt tid før man kommer opp i frekvensene der vi er. Ikke være frekk eller være uhøflig på noen måte. Men dere vet også selv nå. Dere kom til det punktet. At deres eget selv har jo inget. Har ingen begrensning. Potensial. Retningen. Beveger seg. Man styrer som det vil seg. Så ser jeg kanskje på senere tidspunkt, så vil vi kontakte det. Det er enda bedre forberedt. Noen kanal. Men alle er det. Vi sender han all vår glede, vår elsk. Vi holder med deg. Du er jo også en del av det hele. Som skal spille med. Lære. Og virkeligheten vil bringe. I dag har vi ikke så mye på hjertet. Bortsett fra at det er veldig hyggelig å treffe alle, hver og en av dere. Og for oss har gleden og kjennskapen om hvordan det er å være den kanalen som kommer gjennom fra dere til oss. Dere alle veier over og dere alle kanaler. Som tar igjen det dere trenger. Når dere vil. Nærmest.